Tack ska du ha. Tusen tack för att jag fick lov att komma till er idag. Før jeg taler til forsamlinger eller drar til organisasjoner, så pleier jeg å like å sjekke litt opp hvem det jeg skal til, og hva dette for noe sånt nå. Nå kjenner jeg jo en del av de som arrangerer dette symposiet, men jeg var på nett og leste litt av beskrivelsene som har kommet i løpet av siste døgnet. Dette var kristenkonservative mørkemenn, dette var merkelig rare folk. Dette var altså alt av det verste man kunne samle her i dag. Og da kjente jeg at skuldrene mine senket seg, og jeg tenkte så deilig. Endelig, endelig får jeg komme til mine egne. Nei, forskjellige tanker litt farlige i landet vårt dessverre. Jeg heter da Masihar Keshvari. Jeg 30 år gammel. Jeg og min familie måtte flykte til Norge som politiske flyktninger på slutten av 80-tallet, og vi måtte rømme fra noen av verdens verste tyranner og terrorregimer i Iran. Som politisk flyktning så har jeg naturlig nok alltid vært opptatt av politikk og ideologi. Spesielt ettersom jeg og min familie har fått kjenne så alt for godt på kroppen hva politiske beslutninger kan føre til, og hvordan islamisme kan rasere selv sivilisasjoner som det persiske. Det å måtte flykte fra landet sitt svært vondt og vanskelig. Derfor bestemte jeg meg allerede i ung alder at jeg aldri skulle rømme igjen, men kjempe imot alle former for totalitære ideologier, det være seg kommunisme, nazisme eller islamisme. Dessverre opplever vi også elementer av islamisering i Norge og Europa som et resultat av den massive innvandringen som har funnet sted de siste 10 årene. Vi blir stadig oftere utfordret på og minnet om at også våre verdier i fare, og at det en verdikamp mellom liberale, humane, kristne verdier på den ene siden og totalitære, islamistiske verdier på den andre siden. I denne kampen må de av oss som har kjent på kroppen hva tvang, sensur, diktatur, sharia-lovgivning og religiøs fanatisme fører til, delta i førersetet og ikke overlate scenen til de som representerer alt det vi rømte fra. Derfor jeg spesielt skuffet over de av oss som bruker sin unike bakgrunn og historie og snakker for dialog med radikale krefter for enhver pris. Ekstremisme, tvang, vold kan aldri bli en del av det norske vi, så lenge vi i Fremskrittspartiet får bestemme. Når jeg og min familie skulle rømme, og måtte rømme fra landet vårt, så var det ikke tilfeldig at vi valgte Norge og Vesten. Norge og vestlige land tuftet på og bygget på en del grunnleggende verdier som likestilling, trosfrihet, frihet for enkeltindividet og ikke minst ytringsfrihet. Derfor det så godt å bo i Norge og i Vesten, og derfor har så mange av oss politiske flyktninger søkt tilflukt akkurat her. Dersom vi ønsker å beholde disse verdiene og friheten vår, må vi også være villige til å kjempe for dem. For disse verdiene under stadig angrep fra totalitære grupperinger, organisasjoner og enkeltindivider. Det har vi fått demonstrert ved mange, mange hendelser de siste årene og i den siste tiden. Vi har den nylige barnebrudsaken, der nesten en hel familie ble dømt for medvirkning. Moralpoliti på Grønland, demonstrasjon mot ytringsfrihet med 3000 deltakere, advarsler om terror på norsk jord toppet med drapstrusler mot 2 journalister. Før det var det drapsforsøket mot Jyllandspostens Kurt Westergaard og truslene mot svenske karikaturtegneren Lars Vilks. Så var det den forrige karikatursaken fra Danmark, der islamister både i Vesten og andre land satte i gang en volds- og hatspiral vi ikke har sett maken til. Reaksjonene på paven som siterte fra middelalderske tekster som fikk hele den muslimske verden til å gå av hengslene også et slik eksempel. Jeg mener, hvor merkelig må man være for å klare å hisse seg over at paven leser middelalderske tekster? Det jo stort sett den type ting paver driver med, altså de leser jo eldre tekster og ting fra middelalderen jo ikke så veldig mye sånn nytt. En pave kan drive og finne på.
Hvor tilbakestående man nødt til å være for å hisse seg opp over det? Jeg begriper det rett og slett ikke. Det finnes også eksempler på selvsensur som direkte resultat av den frykten som skapt i Europa og i Vesten de senere årene. Mozart-operan som ble avlyst i Tyskland fordi den vise profeten Mohammeds avhugdede hode et slikt eksempel. Også i Norge har vi flere eksempler som har kommet frem. Uttalelsene til sharia-studenten Mujahedin Mohammed om at homofile fortjener å bli steinet til døde for sin legning, samt uforbeholden hylles til Bin Laden og andre grusomme islamister. Vi har også tidligere uttalelser fra Krekar og imam Zulkarnay Sakander om sharia-lover og terrorisme, som veldig skremmende og viser at vi har store utfordringer også i vårt eget land. Men det grusomme og bestialske drapet på Theo van Gogh noe av det mest ekstreme og viser hvor langt og hvor feil det kan bli hvis man ikke tar et oppgjør med den type ideologier og verdier og holdninger som i ferd med å spre seg i alle europeiske land. Dette ikke bare enkeltsaker, alt det jeg har vært inne på. Summen av alle disse hendelsene og mange flere. Jeg kunne stått her og ramsa opp hendelser i flere dager, hvis jeg kunne ønsket det, viser at verdikampen vi nå står overfor langt viktigere, langt mer alvorlig og avgjørende for vår frie eksistens enn det politisk korrekte kommentatorer og politikere i stand til å fatte og begripe. Og det veldig skremmende. Og på mange måter så føles det ekstra vondt for en politisk flyktning som meg å være vitne til denne utviklingen i Europa. På mange måter så føles det som alt det jeg og min familie rømte fra har også fulgt oss til det nye hjemlandet som mange av disse eksemplene viste. Og Norge og andre vestlige land står nå ved et veiskille der vi nødt til å ta disse debattene, der vi nødt til og kjempe for grunnleggende verdier som har blitt til gjennom mange århundrer. I denne kampen for disse grunnleggende verdiene vårt samfunn bygd på, har regjeringen og mange andre politiske partier sviktet totalt. Det demonstrerte utenriksminister Jonas Gahr Støre til de grader under forrige karikaturstriden, der han gikk ut i arabiske medier og arabiske land og nærmest unnskyldte at vi har ytringsfrihet og bor i et fritt demokratisk land. Statssekretærene hans prøvde å skylde alt sammen på redaktøren på første rad her. Altså, totalt mange på ryggrad. Og det er ikke bare dumt og feigt, men det svært farlig å gå ut til innbyggere i land som mangler de mest totale, grunnleggende menneskerettighetene, som styrt av diktaturer, og drive og beklage seg over hva slags rettigheter vi har i det frie Norge. Det på høy tid å våkne opp fra den politisk korrekte dvalen og skjønne at det nå tiden inne for å kjempe. Det på tide å forstå at vi har ingen verdens ting å skamme oss over når det kommer til vår kristne verdigrunnlag og vår kulturarv. Snarere tvert imot. Vi må vise andre at vi stolte av vår kultur, av våre verdier og av vår nasjon. Og det derfor folk ønsker å bosette seg her. Og derfor det så viktig at vi ikke inngår kompromisser på våre rettigheter og grunnleggende verdier for at de skal bli spiselige for ekstremister og de som ikke vant til frihet. Vi må ta et oppgjør med dagens innvandringspolitikk. Jeg mener det nøkkelen i denne verdikampen. Dagens innvandringspolitikk fungerer på den måten, og det ønsket at den skal fungere på denne måten, at de som har kommet hit, rømt hit, kommet frivillig, uansett hvordan de har kommet seg hit, så skal de ta med seg mye av det de grunnene var til at de måtte rømme hit. Det være seg tvangsekteskap, kjønnslemlestning, æresdrap, mange andre ukulturer. Og så skal nordmenn og de som bor i Vesten ta med seg litt av sin kulturarv og litt av sine verdier, og så skal man møtes på halvveien på sett og vis. Det integrering. For ellers så det assimilering, og det fy.
Assimilering skal vi ikke ha. Integrering vil si at alle tar med seg hva de måtte ha, uansett om de kulturene verdt å ta vare på, de skikkene verdt å ta vare på eller ikke, så skal alle ta med seg, så skal vi møtes på halvveien. Det blir ikke jeg og vi i Fremskrittspartiet med på. Vi kommer aldri til å vike en tomme for våre grunnleggende verdier og livssyn. Og når jeg sier dette, så blir mange politisk korrekte helt forfjamsa og sånt. Mener du virkelig at noen kulturer bedre enn andre? Og kan du kan ikke si det høyt. Jo, visst kan jeg si det. Kulturer der mennesker lever fritt bedre enn kulturer der mennesker må underkaste seg andres tvang. Kulturer og samfunn der mennesker kan tro på det de vil, bedre enn kulturer og samfunn der folk blir henrettet for å konvertere til kristendommen slik de gjør i Iran. Kulturer og samfunn der maktovertagelse skjer ved frie demokratiske valg bedre enn kulturer og samfunn der maktovertagelse kun kan skje gjennom vold, krig og tap av menneskeliv. Det bare å våkne og se litt rundt oss i verden hva som foregår i disse dagene. Og derfor mener jeg at det kristne vestlige verdier overlegne andre verdier og bedre enn andre verdier. For hvis så ikke hadde vært tilfelle, så hadde jo folk flykta fra Vesten og ikke til Vesten. Og det må også snart venstresiden skjønne. Vi har ingenting å skamme oss over når det kommer til vår kultur og verdiarv. Det eneste jeg skammer meg over når det kommer til Norge, og det å være norsk, det den feige venstresiden vi har. En venstreside som allierte og snakke med Hamas, med Hezbollah, med muslimbrødrene, direkte kontakter med Iran. Men når det kommer til plassering av penger i supermarkedskjeden Walmart, da blir de plutselig etiske med hvem de kan omgås med og hva de kan gjøre. Dette synes jeg forkastelig, og dette må vi ta et skikkelig oppgjør med. Jeg vil derfor avslutte med å si at jeg mener at islamistenes målsetninger for Europa kan aldri bli en del av det nye vi. Uansett hvor mye Jonas Gahr Støre måtte insistere på det i ulike moskéer i kampen om å få et par ekstra innvandrerstemmer. Tusen takk for meg, og ha et godt valg.